Jeg tok oss inn i regjering, og nå tar jeg Fremskrittspartiet ut av regjering. Med disse ordene er FRP sin tid som regjeringsparti over for denne gangen. Etter kraftige runder internt sa partileder Siv Jensen at nok var nok. Vi får rett og slett ikke gjennomført nok av Fremskrittspartiets politikk til at det er verdt å bli påført flere tap. Partiets utredelse møtes med forståelse her lokalt. Sånn som regjeringen har holdt på nå de to siste årene, så har vel vår regjering, eller FRP som har suttet i regjering, har vært tydelige på at kompromissene blir for vidtomfattende, sånn at det blir vanskeligere og vanskeligere for oss å være med. Nå har det vært en sak som har toppet dette, og da har partiledelsen vurdert det dit hen at vi nå går ut av regjering. Innbjo innrømmer at samarbeidet mellom regjeringspartiene ble for vanskelig til slutt. Det har jo vært en belastning når vi fikk KrF og Venstre inn i regjering. Det har vært tøffere forhandlinger i forhold til Granavold og de forhandlingene som har vært. Men dette er jo ting som har skjedd over tid. Det er jo ikke noe som kom over natta. Det har vært mer grå kompromisser i forhold til å få en bredere politikk. Det har ikke gavnet våre velgere og det som vi er valgt inn på i Storting og regjering. Så vi har måttet tatt flere vurderinger opp igjennom, og partiledelsen har vært klar over at på grasrota i FRP så har de vært misfornøyd med en del av de siste kompromissene. Er du enig i den vurderingen som er blitt gjort? Jeg støtter meg bak Siv sin vurdering og synes at den avgjørelsen hun har tatt, den står vi for. Men vi ønsker jo fortsatt å ha Erna som statsminister, så vi har ikke tenkt å bytte ut regjeringen, men vi vil være tydelige i opposisjonen.